Nå har lagt en veldig stor rake i år, og en herregård, til at det gjerne vil være et lite slott. Her skal det bli godt å få fred ut. God kveld, far! Hvor har jeg fått lånt hus hos deg i natt? Ja, nå går jeg og spør faren inn på kukken her. Ja. Hey.